Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag, folkens, er tilbake med Skywars. Og det har vært en uke, eller to uker siden sist gang jeg lå ut Skywars. Men, skit til det, vi er endelig tilbake med mer Skywars her nå. Så vi er inne på Hypixel-serveren akkurat nå. Ser at jeg har fått en YouTuber som står av KR-lobbyen her. Så det er superkult, kanskje en eller annen dag jeg får YouTuber-ranken inne på serveren her. Det har vært stilig i alle fall. Men yes, vi skal bare gå på solo på insane mode. Så skal vi ta på oss headsetet her nå. Og så starter vi her om 10 sekunder. Ok, skal vi se her nå. Jeg er klar, prepare to fight. Jeg er klar, vet du, insane mode. Vi bare starter med en eneste gang. Får noe småtterier her, får noe bra gear. Ok, yes, starter av med det, ja. Sverre, du fikk det der. Og så mangler chestplate som vi, oi, får ikke vi chestplate. Får ikke vi chestplate? Vi får ikke chestplate. Ok. Da bare prøver vi å komme oss videre her nå. Skal skjønne, håper vi klikker han kompisen min på andre siden her nå, skjønner jeg. Ok, han i alle fall. Han fikk, ok, han har en bue. Den er rei. Skal vi skjønne, før vi blir skyttet ut. Oh, damn. Jeg vet at han skjønner meg, så jeg vet at han skjønner meg. Kom igjen, kompis. Kom igjen, kompis. Mr. Optifine. Skal vi skjønne, bare skytte oss over der nå. Wow. Du. Her er poison. Og sånn, den grei. Kom igjen, vi bare prøver å poisone han her som er her nå. Poisone, nå er vi poisona. Super, den samler seg ikke opp. Ok, han er i alle fall skadet igjen en gang. Ok, nå er ingen chestplate, men vi tar den ut. Ja, kom igjen, herlig. Han fikk ikke engang en hit på meg. Det er supert. Han hadde ikke noe anvil eller da, men det var anvil her. Det er også veldig bra. Power 1 på bua der, det er herlig. Hadde noen extra balls, det hadde den. Skal ta oss og tette en hull her, så ingen andre tar og så kommer innom og sier hei til meg. Men ja, så jeg skal bare ta og så få tak i noen leveler her nå. Skal vi se her nå, sånn, og så skal jeg ta og så merge en del ting sammen, sånn som for eksempel her, til Sharpness 2. Det var ikke veldig mye bedre her egentlig å få, for vi hadde alt fra før av. Egg, ikke så super gira på egentlig, stone, ja, sten jeg kan ta med, vann, nei, ikke så veldig gira. Mat trenger jeg, men enchantment table, det kan jeg også faktisk, ja, jeg kan enchante ting, det kan jeg også gjøre. Skal vi se her nå, der ja, kom igjen, herlig, og så tar vi den til slutt, supert. Ok, for da i alle fall ser vi mye bedre ut, vi ser mye mer freshere og mye mer bedre ut, så kanskje de andre spillene blir tredje og bare, oh my god, nei, seriøst, han spilleren her, han her er god. Ok, sånn, vi bare kommer oss over her nå, jeg ser at prøver seg, skjer ikke kompis, ser også kompisen min på andre siden her også. Spørs litt grann på hvor mye pilene her. Oi, der er det også en annen igjen med pil og bue. Det vil skje noe, da satt jeg og lager meg et litt tak her. Samtidig som jeg lager meg en liten, ja sånn, oi, nei, også må jeg lage meg en liten, liten vegg her. Treffer han her, herlig, du mister ikke meg, Nora min mann, du mister ikke meg, altså. Det vil skje om vi får skjemme oss litt annet fremover her nå. Ok, kom igjen, dette ned, nei, nå tenker jeg, han oppover, ok, herlig. Skal vi se da, er det egentlig her nå kan hoppe over til? Jeg er så usikker om jeg kan bare hoppe over her nå. Men jeg bare kommer over, bare for sikkerheten til. Setter vi på bootsa her, ok, vet du, vi kan ta med flintstil, vi kan ta med den der. Sånn, oi, noe som, au, ok, der sammen en. Han, ok, han prøvde å ta med i hvert fall, men klart ikke, og han bare prøvde å stakke av. Men jeg kan skyte den ut, så det er herlig. Så tar vi den her også, den får ikke lov til å være mer. Skal vi se om da, har han lyst til å komme opp? Det er spørsmålet. Det tror jeg ikke han har lyst til. Skal vi se om vi klarer å bare hive den rett ut. Der tar vi den, og kom igjen. Herlig, kom igjen. Han kom seg akkurat ut. Skal vi se om jeg finner meg, ser du meg? Jeg tror han ikke gjør det, så. Ok, herlig, nå blir det fight her, nå blir det fight. Han har bra sverd. Nei. Han har bra sverd, det her ser jeg ikke. Kom igjen, skynd meg vekk. Åh, herregud, skynd deg vekk, Fredrik.
Skynd deg vekk. Skynd deg vekk, Fredrik, sier jeg bare. Skynd deg vekk. Jeg tør ikke å være her, og så selvfølgelig. Nei, hvor var det da? Nummer to, bøtter nummer to. Akkurat, ok. Men da får vi prøve å komme oss på toppen her nå. Her ser jeg at det er. Vi skal ta og spreng ut inn, eller utgangen her nå. Så de ikke kommer seg på toppen. Skal vi se nå, hvis det går an til å falle og spreng ut på her nå. Det gjør det. Herlig, nå kommer vi ikke dem seg opp her. Og samtidig så kan ikke den komme seg... Det var bare en TV-en travdesk. Ok. Det er jo superspitt. Da har vi i alle fall kvitt den der. Ok, her vet du. Her var det mer interessant greier. Her var det veldig mye mer interessant. Ok, han har i hvert fall byttet en del ting da. Han har gjort speed av vi her også. Supert. Ja, men han har byttet en del ting. Ja, han har det. Bare pass på sånn at ikke andre han er. Vi har tre spillere her nå. Skal vi se her nå. Der har vi ikke det. Vi har tre spillere her nå. 1, 2, 3. Og det er meg og de treene. Nå er to sikker igjen. Nå kanskje jeg har fått den der. Oi, hva skjer nå? Er jeg på toppen nå? Nei, ok. Ja vel. Kom igjen. Nå, han prøver. Skal skje her nå. Om han klarer å komme seg ned. Prøver å skype ham her. Nå blir det refill. Herlig. Og hva for det her? Ja, fikk en pøl. Supert. Det vil jeg ha. Fikk... Oi, hva var det for noe? Breaks. Jackhammer. Oh my god. No way! Seriøst? Det der er heftig. Ok, det der er heftig. Det der er heftig greier, ass. Det der var en heftig greier. Ok, speed 2. Speed 2 med deg, vi tar det. Skal vi se her nå. Hvis jeg... kommer bak her nå, sånn, ok. Der. Åh, damn. Jeg tror ikke en viss helt hva som skjedde der. Jeg tror ikke en viss helt hva som skjedde. Nei, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nei, var det han som vant? Nei, det var ikke han som vant. Han kom i livet igjen. Han hadde sikkert ett liv igjen, sånn. To liv igjen. Ok. Det var akkurat. Han klarte i alle fall å vinne der med et litt bedre svar enn meg. Men, det gikk helt fint. Vi skal ta en ny match. Vi skal ta og gjøre det. Det var en superspennende match, spør du meg. Men vi skal ta en ny match. Vi skal ta oss og gjøre det. Vi skal ta oss og prøve å fokusere litt bedre her nå. Med å ta på seg her gamingbrillene mine. Swagbrillene, eller hva enn jeg kaller dem. Dere liker i alle fall når jeg bruker dem på stream, for å si sånn. Ok. Insane mode, bla bla. Vi bare kjører på menneskegang her nå. To her, supert. Hjelm, og så andre greier. Vi fikk faktisk chestplate i ungen her, det er supert. To bøtter med lava, det er jeg glad i. Jeg er alltid glad i lavabøttene. Men blocks, det hadde ikke jeg. Det tok ikke jeg med. Det skulle jeg jo gjøre, selvfølgelig. Det var bare dem. Ok, det går fint. Det går fint. Vi klarer å komme oss over på andre, eller naboer, ja. Med to blocks også, vi klarer det. Åh, damn. Skal vi se, du vil komme over. Du kom ikke lenger der, kompis. Du ikke det. Men en gang du kom ut i lavaen der, så var det over ut på deg. Da, kompis, det er også over ut på. Så vi bare tar oss og bytter armor kjapt her nå. Før noen overhovedet merker noe. Og så kommer vi oss over her. Da nabøya, ja. Og så prøver vi å ta ut nummer av dos her. Skal vi se her nå, jeg tror ikke det var så veldig spennende på oss egentlig. Poison, speed, speed der og der. Ja. Det er vel egentlig det som er det vi har. Og vi er tre stykker igjen, så vi er fire stykker igjen til sammen. Men vi har liksom three in total. Skal vi se her nå. Åh, nei, åh, damn. Var litt spennende her også. Ok, du har snøballer. Den rev, vet du hva jeg har? Jeg har fått lava. Oh. Fight i midten her også. Jeg ser jeg kan prøve på, så. Ok, wow, han fløy jo høyt, han jo. Han er fløy høyt. Ok, der fikk han ut. Supert. Du springer bare over med en gang. Nå springer vi over med en gang, og så har vi han der som er den siste. Og han her tror jeg har det beste, altså. Han her må nok ha det beste. Det er jeg så sikker på. Han, ok, han har en pøl. Der brukte han den. Ok.
Oj, nej, jag gör något fel, Nej, och så har han berättat med, För att se av kanske, det får heller inte. Du kanske, nej, okej, akkurat inte. Och det var han som hade EPR-svärd och hela packa och vant dessvärre med någon få hjärta igen. Oh, det där var nästan. Det där var närme. Okej, men någonsin, vi prövar igen, vi gör det. Ska vi köra nu, fick faktiskt en mail här då, eller en melding. Ja, den ska jag inte svara på nu, men vi prövar i alla fall en ny match här då. Tänk att vi tar det som den sista matchen, så bara hopp att vi vinner. Det hoppas jag på. Okej, så de 3 sekunder, 3, 2, 1 och där är vi in. Insane mode, starta här nu. Supert. Har en kompis på andra sidan. Tar den här. La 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 la. Och fick inte sko i omgången här. Det gjorde vi inte. Men vi fick i alla fall en grej del ting. Han här ser bara kista sen nu. Det så jag. Ska vi se. Oj, han här har ju han här fick en bra bue. Han här har fått en bra bue. Kjera. Ska vi se, ska vi tatta den kanske? Så nu kommer inte du där upp. Nu kommer inte du där upp, kompis. Nu kommer inte du där upp. Dessvärre. Ska vi se nu? Vad gör nu? Jag ska stå här och så ska jag stå och vänta på honom. Jag ska bara stå och lura på en eller annan måte. Jag vet inte hur jag ska klara det, men jag ska bara... Ska vi se nu? Där ja. Ha det bra, kompis. Jeg skjønte at den kom til å gjøre det der. Jeg gjorde det. Jeg skjønte det der. Yes, men da kommer vi oss i midten. Vi kjører på med en siang. Opp. Opp, sier jeg si. Nå har jeg fått 4 stykker igjen i... Ja, det er 4 stykker igjen. Igjen. Jeg føler at dere gamesen her går sinnssykt fort. Ok, der fikk jeg faktisk bootsa. Herlig. Fick inte något annat, men fick en del pilar då. Pilar, det är ju supert. Det är ju superviktigt att ha. Ska ta och se om vi får de andra sidan som är uppe här då. Går helt på toppen här nu och så ser vi vad som vi finner. Oh, han är i mitten i alla fall, vet jag. Här får vi pilar, okej. Okay. Och någon annan. Okej. Okay. Vi har inte fått något bättre då. Vi har inte fått något för exempel något potions eller noe sånt, det har ikke vi fått. Det har jeg veldig lyst på. Eller jeg mener et sverd, kanskje. Det har gjort susen her. Det har gjort susen i massevis. Så jeg har 2 ekstra liv. Jeg har 2 ekstra hjerter på grunn av at jeg spiste eple der. Han der har en blaze som jeg er litt redd for. Men jeg tror ikke det skal være så stor. Stort altså. Skal vi se her nå. Kanskje vi skal prøve å lure oss inn på han. Nei, han ser det her, så jeg tror han ser det her, så. Han gjør nok det her, så. Skal vi se om han ser oss. Oi, der er han. Han i alle fall fikk, han har fått øye på oss da. Han har det, han har fått øye på oss, det er han. Men hva hans plan er, det er jeg mer spent på egentlig. Jeg kan gå over da, så kan jeg skyte ned ifra. Det kan jeg prøve på, for jeg er ganske sikker på at han har skyt seg, eller hoppet ned. Ta hva det blir sånn, yes, men han, ok. Han stikker av, han er det fyren her, vet du. Han stikker av. Han er ikke så veldig gira på å fighte til, vet jeg. Fikk noen hits på han, datt ned. Hoho, herregud. Han står og struggler der, da. Jeg tror faktisk han gikk inn noe etter sin eget. Men hvordan kom han seg over litt så fort, da? Skal vi se her nå. Vi bare tar oss og spiser her. Skjeven og brennende trærne og så, tror jeg faktisk. Jeg tror han har en slags plan, altså. Jeg tror han kompisen vår her, han har en slags plan på alt sammen. Ende kjøst, det finner vi ikke. Vi måtte til en 10, det er jo herlig. Ok, ende pøl. Det var ende pøl jeg mente da. Ikke ende kjøst, men ende pøl. Vent da. Det er faktisk 2 spray igjen. Eller pluss meg, så er det 3 stykker da. Men ok. Vi får se hva han her tenker på, hva han fyren her tenker på. Jeg er så sikker på at den her har en eller annen slags plan på å ta meg ut. Jeg er så sikker på det at dere aner ikke. Noen under her, liksom. Ok. Skal vi se nå. Oh, jeg har en idé, Jeg har en så bra idé. Jeg spreng hele greia.
Trykker her sånn at det gjør en forskjell egentlig. Han kommer ikke opp i hvert fall nå, han gjør ikke det. Det kan bli vanskelig for den. Ok, nå fighter jeg munner her. Da tar jeg den her. Oh, damn. Oi, nei, klarte den. Ai, han kom ikke i lavaen heller, nei. Ok. En ting som er litt sånn... Åh, nå dør jeg jo på røret her. Ja, jeg gjør det. En ting som blir ditt igjennom, at de får alltid det gode svaret. Jeg blir tatt med det svære der, med fire... fire, et eller annet fire aspect eller noe sikkert. Tre ganger på rad, tre games på rad, det er super irriterende. Hvorfor kan ikke jeg være den spilleren som kan få det svære der? Forhåpentligvis er det ingen som skyter meg ut, og det var det ingen som gjorde. Det er herlig, jeg har, jeg fått søsprit? Det har jeg. Supert, her har vi ikke helmet også. Skal vi se her nå? Åh, nei, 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 nei. Nei, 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 nå heller jeg på tullet. Nå heller jeg på bare tullet. Nå heller jeg bare på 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 tullet. Rett og slett. Hva er det her for noe, Fredrik? Hva er det du driver med? Hvorfor tuller du sånn som du gjør nå? Hva får jeg til å tulle sånn som det her? Åh, kan ikke jeg bare skyte deg, vær så snill ut da? Kan ikke jeg bare være så snill og få lov til å skyte deg ut? Åh, så treffet jeg deg, vet du, det er så snort. Ja, herlig, da fikk jeg den ut. Supert, han her er on fire, ser jeg bare. Beklager, kompis. Nei, det går så bra. Åh, så bra, takk for at jeg fikk den ut der. Så bra, herlig. Skifte den der, og skifte den der. Så kjører vi. Nå kjører vi, vet du. Nå kjører vi. Nå kjører vi. Ok. Altså, grunnen hvorfor jeg setter ut vann her, er egentlig for at hvis folk prøver å komme seg til meg, så kan jeg enkelt plassere vann sånn at det flyter ut, og så gjør det sånn at det blir vanskeligere, eller det blir tregere for dem å komme seg mot meg. Ok. Kom igjen da. Altså, en ting som kunne vært kjempekult, det kunne jeg fått daskeballen. Men jeg føler ikke den kanskje ikke er så veldig stort nytte eller stort bruk her. Åh, jeg tok en seriøs ut sånn her. Jeg tok en seriøs ut sånn her. Åh, herregud, så bra. Så fett. Så fett, ok. Nå, åh, det er meg mot han, ok. Det er meg mot han, ja. Det er meg mot han der, ja. Ok, spring, åh. Åh, jeg tror, vet hva jeg ønsker på, jeg tror det, altså. Ok, han måtte ha lagt et eller annet nå, altså. Jeg tror ikke jeg er på den eneste sekund på at den skal prøve seg noe her. Skal ta og sprenge den her, hva? Skal jeg prøve å vente på en refill? Kanskje det er noe spennende, eller noe... Ok, han her tror jeg har spilt Skyros før. Jeg tror den her er så veldig glad i tap. Samme som meg. Han har sikkert det samme konkurransestil som meg nå. Ok, det her kan være artig. Det her kan være artig, ikke? Det her kan være artig. Prøven seg, i alle fall. I verste fall. Og prøven å komme seg til midten, eller noe sånt. Så kan jeg passe ut en bøtte med lava. Det kan jeg gjøre. Det er en strategi. Skal vi se, alle som har tatt her og det refill nå. Skal vi se, er det han der som er... Ja, her er han. Han... Ok. Sånn, nå i alle fall går det saktere for han å komme seg over. Å, kom igjen, kom igjen. Hvorfor tar han ikke knockback? Han gjorde det der. Herlig, og jeg fikk en smekka ut. Så det er supert. Så han vant i hvert fall. Endelig, endelig fikk jeg den seieren jeg hadde ønsket på. Endelig. Det tok sin tid. Jeg var bare så gira for å vinne det gamet her. Og endelig så fikk jeg til. Så da må jeg si tusen hjertetak for å se på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den. Så ta gjerne og satt en tommel opp. Det har vært superkult om du kunne gjort. Ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner. Og så håper jeg virkelig at du tar og så følger meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Jeg er veldig aktiv på Facebook og Snapchat. Så gjerne ta og følger meg der. Så hvis du likte videoen, så ta gjerne og så fortell det til vennene dine. Men hvis du ikke likte videoen, så fortell det til meg. Så ikke minst så får du ha en riktig god dag videre. Så snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.